Uke 1 av semesterskapet over, og jeg fortsatt med, så jeg tenkte å gi dere en liten oppsummering av hvordan det har gått for meg. Første uke og første mønsteroppgave. Mønsteroppgaven var å sy en pleddjakke som inspirert av kimono, med en sånn kimono-krage og belte. Den skulle vi lage på 2,5 timer av maks 2 pledd. Jeg har laget meg en liten jukselapp med noen punkt som jeg skal vurdere på en skala fra 1 til 10. Egentlig hva jeg mener om den oppgaven og plagget. Først valg av materiale. Den så jeg med en gang jeg snudde meg og løp rett mot den. Så valg av materiale 10. Designidé. Egentlig på mønsteroppgaver er det ikke mye design, men jeg tenker at også plassering av mønster er kanskje litt design. Den var jeg også veldig fornøyd med, og derfor gir jeg ideen min 10. Selve sømmen, jeg har fulgt mønstret som bare det, 100%. Sømmene ble fine, jeg har gjort alt, og jeg synes at sømmen min var veldig fin. Kommentarene om sømmen var vel fortjent, synes jeg også. Og derfor sømmen er jeg også veldig fornøyd med, og gir den 10. Nok tid? Egentlig ja. 2,5 timer er litt kort for å si den skikkelig, fordi det var en litt sånn del ting som måtte gjøres og brettes og sånt. Men egentlig, jeg ble ferdig med 1 minutt til å henge den på bystet, så jeg er fornøyd. Så tid 9. Resultatet. Til slutt synes jeg pleddjakken ble egentlig ganske fin. Det eneste jeg ble litt misfornøyd med at jeg ble ferdig, at jeg så at egentlig stripene her er ikke like langt fra midten. Så det var litt skuffende, og derfor gir jeg meg selv 8. Og siste jeg hadde lyst til å snakke om er brukbarhet. Altså, det er en stil ikke til hver, så den er veldig brukbar. Jeg har den på, den er veldig varm og fin. Om jeg skal gå med den ute, det tviler jeg på, men den sånn koser meg på balkongen på en litt kjølig kveld. Perfekt, så derfor gir jeg 6 for brukbarhet. Bare fordi den er litt sånn smak- og behagssak. Så ja, det var den. Andre oppgaven var som vanlig en redesign-oppgave. Og denne gangen måtte vi sy en kjole til en 6-åring av mammas garderobe. Vi fikk lov til å bruke 3 plagg, og vi måtte ha volum, i hvert fall i skjørtet, eller generelt til plagget. Fikk 1,5 time på oss. Det jeg endte opp med var dette her. Redesign er ikke min sterke side, i hvert fall ikke på kort tid. Jeg liker å ta min tid, planlegge, tenke og bruke skikkelig tid på redesign, fordi hast-redesign, not my thing, not my thing. Valg av materiale, denne likte jeg, denne ble en nødsituasjon, så jeg gir meg selv 5. Designidé, jeg må si at ideen her var ikke så ille, så jeg er mer eller mindre fornøyd med ideen, gir meg selv 7 for det. Søm. Jeg har aldri sydd så slurvete og så fort. Ja, det var snakk om pene sømmer, men var det egentlig pene sømmer? For søm gir jeg meg selv her 6. Nok tid? Aldri nok tid på redesign. Sånne kort, som jeg kaller klipp og lim redesign-oppgaver. Jeg synes at jeg får aldri god tid, selv om noen har sydd veldig fine ting, så for meg var tiden 1. Resultatet, hva kan man si om den? Bedre enn jeg forventet på så kort tid, men mye verre enn jeg kunne ha gjort hvis jeg hadde mer tid, og derfor gir jeg meg selv også 6 for resultatet. Og til slutt brukbarhet. Altså, du kan ha den på en 6-åring, og den kanskje kan brukes, men ser den skikkelig fin og ferdig ut? Jeg gir meg selv
3. Siste oppgaven denne uka var episode 2, som var kundeoppgaven, og vi måtte si en klovnkostyme, men jeg tenker at jeg har allerede snakket nok, så det kanskje bedre at vi venter, og da det i morgen, vi.